den 2. desember ja. 1983, og jeg sitter her med, sammen med Rudolf Pedersen i Landeøyveien 62, og skal gjøre et litet opptak om det han har levd, det livet han har levd, og det virket han har drevet med i denne bygda. Far din, han var tømmermann. Ja. Og du kom, ja, han drev med mye en tant også. Ja da, han gjorde jo det da vi kom hit i 1919, så da begynte en vognmannsforretning. Ja. Og drev det da i mange år, for så vidt, helt til bilen overtok. Ja. Ja. Og jeg ville jo da gjerne at han skulle gå over til biler, men han ville bare ha hester, og da ble det jo slutt med det. Ja, så da skilte dere lag. Ja da. Ja da. Men du har altså kjørt en del hest i ditt liv også, du da? Ja da, jeg har jo det. Jeg har jo hentet materiale på sem og sand fra sandtak og sånne forskjellige ting da. Hentet folk på stasjon og så mye sånn småtransport da. Ja, når du skulle kjøre, du sa sand fra sandtaket, altså det var her borte på Holmen det da. Ja. Ja, og så skulle du kjøre sand da, for eksempel i, opp til en av Askergårdene, eller lengre av gårde. Ja. Det var ikke bare småtter i det. Nei, det tok jo ganske lang tid, for det var jo å gå i skrittgang ved siden av kjerra. Så det gikk akkurat så fort. Når du skulle opp på Valstadbakken den gangen da? Ja, det måtte jo hvile noen ganger da. På veien, det var så. Ja. Veien da var jo ikke sånn det er i dag. Ja da. Det var jo både grus og stein samtidig. Ja, ja. Hvordan klarte du å hvile med det sånne i sandlas opp i bakkene da? Jo da, det var jo bare å stoppe oss og legge en stein under hjulet det, så hesten fikk slappe av. Ja. Det var jo ingen annen måte. Nei. Ja. Det hendte at det kom noen fingre i veien når du skulle gjøre sånt nå? Ja, det hendte en gang det. Ja. Ja. Men da var jeg jo bare guttungen. Ja. Og da kjørte vi rør til drivhuset til Ivaran på Nesgård her. Ja. Og oppe i bakken da så skulle vi hvile, og jeg skulle legge stein i hjulet, og hesten slapp lasset tilbake over Langemann. Ja vel. Ja. Så det gikk ikke så bra. Nei. Du kjente det altså? Ja, kjente det, ja. Ja, ja. Nei, for det måtte jo være en temmelig dryg sak dette her, å kjøre sandlass, altså rundt omkring da, på de forskjellige steder hvor de bygde noe og skulle støype noe. Ja. Her i Asker. Det var ikke noe småtter i det. Nei, da, det var jo ikke det. Det var vel ikke noe småtter å komme med stort plankelass eller borlass eller tømmelass eller hva det nå kom fra Semsaga heller? Nei da, det var jo om vinteren så var det jo bukk og geit da. Ja. Og spennende fast med bjønner og kjetting. Ja, riktig det. Ja. Hadde dere sånn saks på klampen også? Nei, det brukte vi ikke. Vi brukte for eksempel når vi kjørte materialer. Ja. Så ble jo den ble boken og geita ble jo regulert etter lengden da. Ja, det er klart. Ja, ja. Men det ble jo spent fast med kjetting og, ja, og bjønner. Ja, det lå vel nok så støtt. Så det lå jo støtt. Ja. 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 Så. Ja, når du skulle ut bakkene da, hadde du ordentlig skrubbdrog da? Det var det, på de draga der så var det det. Ja. Ja. Så de hestene klarte å holde lasset? Ja. Det gikk bra som regel. Ja. Ja da. Det var vel, det ble vel når du var ute sånn, du var jo ute i all slags vær, og du begynte vel tidlig, og du ble vel litt sulten og sånn også. Det var vel ikke slik at du kunne gå og tenke deg til å... Nei, det var, du hadde jo gjerne med deg norsk brødskiver. Ja. Så hadde du en høysekk til hesten da. Ja. Så det kunne være mange ganger være borte mange timer av gangen, vet du. Så. Ja. Så måtte du vel ha noe å sitte på også? Ja, det ble gjerne en sekte. Ja. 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 Og det gikk jo bra. Ja da.
Men vel, det var jo et trivelig, på en måte en trivelig situasjon dette her, å stelle med dyr og kjøre med dem sånn. Ja, det... For den blir jo så etter med de da. Han gjorde det. Så, men den hesten som vi hadde da, det var det vi heter broen av den. Ja. Men hun, hun var litt lunet da. Ja. Ja, så... Jeg var den gangen veldig ung, så hadde ikke sånn respekt for meg som for en far. Så det hendte jo slo med forbeinet etter meg. Ja vel. Men du beit aldri. Nei da, det, vi prøvde nok å klype litt, men det, det ble ikke noe alvorlig av det. Men sterk var du kanskje? Ja. Ja. Hvordan var det med betaling for folk da på den tiden? Ja, det var jo etter den tidens forhold, så var jo det var jo ikke så stor timebetaling. Det var ikke det. Nå er ikke jeg sikker på hvor mye, for jeg hadde jo ikke noe med det den gangen. For eksempel hva de tok per lass eller, eller sånn, det, det husker jeg ikke, ikke vet jeg det. Men det var nok ikke så rart. Jeg tror ikke det. Men pengene skulle vel komme inn, de, ble, de måtte vel hentes, for de det, kunne ikke sendes den gangen? Nei da, det var jo fælt sjelden at noen kom og gjorde opp, det var jo å gå med regning, det. Så det kunne jo være litt plundret og sånt i. Ja. Ja. Og jeg husker jo spesielt et tilfelle hvor det var en kar som han var vanskelig å få penger, og han... Han sa gjerne at han ikke var per kasse. Og det, det der ordet, det synes jeg var litt rart. Så jeg spurte en far hva det egentlig var for noe, det der. Ja da. Ja da. Ja da, men det var jo, du kom jo da inn i, nesten sagt, verden for alvor, for dette var jo ikke noe, det var jo ikke akkurat noen lett sak det, å liksom å, når du visste kanskje at pengene satt trangt og du skulle komme og kreve dem. Ja da. Det var vel ikke det letteste. Det var ikke det. Det var jo litt usikkert det der, om du fikk penger eller ikke. Det var ikke så lett å spørre heller. Nei, du vet, for en guttunge så... Vi hadde jo litt respekt for voksne folk den gangen. Ja. Så vi kunne jo ikke liksom begynne å spørre eller beklage oss. Det var bare å snu og gå hjem igjen. Ja. Ja. Ja da. Og da kom han med lua under armen. Ja. Det kom inn. Ja da. Det var jo sånn. Ja da. Neida, men du lærte jo da ganske mye. Du gikk jo i en ganske hard skole da, ikke sant? Jo. Som du har hatt stort utbytte av siden. Ja, det er absolutt. Ja. Lærte å kjenne mange forskjellige slags mennesker også. Ja. Husker du noen hyggelige situasjoner? Fikk du litt mat og sånt når du kom noen ganger? Nei, det var, det kan jeg ikke huske forekom. Nei. Nei. Men det var jo mange som var både blide og hyggelige når du kom, så det var det å fortelle på det. Så. Nei, jeg tenkte på at du traff på en eller annen hyggelig kone, jeg, husmor, som ga en guttung en klapp og en, et eller annet sånt ekstra, litt en brødskive eller noe, noe søtt å suge på. Nei, jeg kan ikke huske det. Jeg kan aldri huske at det forekom. Nei. Nei. Men når du kjørte skyss sånn opp til Valstad stasjon, altså det var vel helst badegjester og Oslofolk det da? Det var... Nei, det var begge deler. Det, på vinteren så var det jo folk her i distriktet grunn, som kom da med tog enten til Billingstad eller Valstad. Og det, så det var... Det var bygdas folk. Og da kunne de ringe. Ja. Så de på stasjon, ringe, ja. Ja. På stasjon og ventet da. Så det, det var en del da. Ja. Ja. Men da var det vel, da kunne det vel, når de kom sånn fra byen, hadde gjort en god handel kanskje, da var det vel litt rause da. Det hendte nok at den kunne få en 25-øring eller en 50-øring, det hendte. Men det var ikke så ofte. Nei. Nei, det var ikke det. Nei, 25 euro var mye den gangen. Ja, det var det, vet du. Ja, da. Oi, ja. Du kunne få kjøpt all verden for 25 euro. Ja, da.
på en måte så var det vel dere som bodde her nede ved sjøen, dere var vel allikevel landkrabber dere? Ja da, vi var jo det i forhold til de fastboende ellers her, som hadde bodd her i langsomlige tider. Det var jo loser og jakteskippere, en par yrkesfiskere hadde vi jo her. Og. Ja. Så i det forhold så var jo vi landkrabber da. Var det mange som hadde sitt virke på sjøen, for å si det slik, her i området, eller var det helst få? Ja, nå var jo, det var jo ikke så mange fastboende her nede den gangen. Nei. Det var ikke det. Det var, skal vi se, det kunne ikke. Ja, det var en 5-6 stykker, tenker jeg. Ja. Det var vel ikke noe flere. Nei, og når de hadde jo da, når de hadde sitt sjøvirke, og snakket om de var loser, og de drev da liksom litt større, de var ikke akkurat knyttet til sjøen akkurat rundt Askerlandet. Nei da, det var jo ikke det. Nei da. Det var jo kystloser i Bergensken, de fleste. Ja. Forskjell fiskene, det jo, ja, de kunne jo drive litt her inne, men det var vel helst ut i enden av Oslofjorden og utover imot større farvann. Nei, de der fiskere som drev her, de hadde i grunn ikke så mye redskap. Mm. Det var en robåt og ryser og noe galt, så de var ikke noe langt unna fjorden her. Nei. Det var det ikke. Hvordan, når de fikk en sånn fangst, disse fiskerne her, hvordan skulle de få omsatt den? Ja, det gikk jo mye, gikk mye rundt og solgte, eller de kunne levere da til butikker da. Ja, men gå rundt, du vet, det kunne vel ikke bli så veldig mye av den gangen, de måtte vel ha noe å kjøre med eller komme frem med. Nei, på vinter så var det en spark eller en kjelke. Ja vel. Ja, så var det å gå. Ja, på vinter var det vel greit, for da var det frossent, men om sommeren. Ja da, men om sommeren da, nei, det gikk på beina dem. Det gikk på beina med køy. Ja. Nå var de vel også sikre på at det, når de kom rundt gårdene, så fikk de solgt. Ja da, det gjorde de. Fordi at folk var vel egentlig takknemlige? Ja, jo. Men de hadde jo gjerne sine faste kunder som tok imot. De visste gjerne at nå har jeg vært der den dagen, så nå vil ikke de ha fisk i morgen, men så kan det gått et par dager før kunne komme igjen. Ja. Så på den måten gikk jo det bra. Ja, ja da, for det den matauken, den tilskuddet i matsedlen som disse her gav, ja. det var en nok så vesentlig ting. Ja, visst var det det. Fordi at det her fikk folk fersk mat, ja, og så fikk de fisk. Ja da. I stedet for å drive og ete alt det salte som de hadde. Ja. Jo da, det var en fordel det, og så var det jo rimelig mat. Den gangen, fisk var jo rimelig mat den gangen. Ja, det var vel det. Det var vel all mat rimelig. Men du hadde vel ganske mange andre jobber også. Du noen ganger så kjørte du for faren din, og noen ganger så var du med på det ene og på det andre. Du fortalte at du tok fri av skolen for å kjøre. Ja, forstår det. Ja. Det var den gang det var istrafikk her borte på Nesøya. Ja. Så om våren da, så skulle de kjøre is, tror den svære isbingen som var der borte, der som er felles på Alesland nå. Og da brukte vi da hest og en kasteblokk da, og så en saks, sånn isaks, og kjørte da blokker ut der, ja. som ble levert til forskjellige forretninger rundt omkring. Ja. Så jeg har liksom vært med på akkurat det. Du har vært med på det, så du vet hva det er, Florent. Ja. Men det hendte vel at du var i åndene borte på Nesgård også? Ja, da, det var jo hvert år det, så var vi med der. Ja. Og da likte vi oss godt hos den halva Østensen. Ja. For det var så god mat der, og da fikk vi sitte inne ved bordet sammen med den halva Østensen. Ja.
Og han var i grunn en morsom kar. Skøyet litt med oss, og ja. Så det vi likte oss godt der. Det var ikke noe forskjell på fattig og rik der. Nei da, nei da. Det var ikke. Nei da. Han var romskyld nok til å ta dere inn, og dere husket det. Ja da. Ja, for det var ikke så enkelt å møte askerbønner, altså møte bønnene sånn i egen person. Nei, da var jo de stedene vi var, det var jo da hos Sobam her borte. Ja. Der var vi jo en del. Og så da hos Østensen, det var jo liksom de stedene vi rundt her var. Ja. Så da var det potetånder og også turnesåkeren om høsten da, husker jeg. Så kunne det vel være flere sammen av både yngre og flere kjønn og allting sånt nå, så det var litt skøyaktig med jenter og gutter. Å ja da, det var jo både gutter og jenter det. Ja. Så det var jo litt moro der da. Ja da. Ja. Så det var jo halvannen times middagshvil den gangen. Ja. Og da hadde jo vi mye moro på låven og hoppa i høy og hadde det moro. Ja. Ja da. Hun hadde vel, hun hadde ikke så veldig mye å ta seg til ellers, og når man kom sammen så ble det gjerne til at det skjedde et eller annet. Ja. Man ble liksom ikke underholdt, man måtte finne på noe selv. Ja da, det var klart. Ja, det var sissen eller gjemsel eller kost og røver og sånne ting da, ja. Det gikk på. Ja, ja da. Ja da. Hadde dere noen kontakt med Asker sentrum eller? Nei, fælt lite i grunn. Det var bare når vi skulle opp, vi måtte jo til Asken og når det skulle betales forskjellige ting, så ja. Måtte vi opp til Asker. Men ellers så hadde jo ikke vi noe særlig kontakt med selve sentrum. Nei. Hadde ikke det. Nei, så dere var liksom ikke noe engasjert i om hvem som kom og hvem som gikk der, og det er jo sånne nei. Størrelser i bygda, for å si det slik. Det nei, ikke, nei, for så vidt ikke. Det gikk oss i vant en gang, det var jo de samme karer som satt der år etter år. Så, nei da. Som guttunge så var det jo kino på vennskapen da vi gikk til. Ja. Det var det. Og vinteren da var det jo ja, skoleskirene i Solvang og Føyka. Ja, visst. Ja. Ja da. Så det ble kjent der oppe også, om du ikke akkurat kjente mennesker. Ja da, vi gjør det jo. For å si det på den måten. Ja, det. Ja. Men da du vokste til, så tok du jo og begynte på litt annet også. Du var jo, arbeidet jo ikke bare sammen med faren din. Nei, selv, han drev både på den ene og på den andre måten, for han drev vel som tømmermann også. Ja. Nei da, jeg hadde jo bestandig hatt lyst og skjønn. Ja. Så jeg kom da ut til slutt, begynte på hvalfangst. Og det var nærmest en tilfellighet at jeg kom der, men det kan jeg takke han gamle direktør Hemsen for. For han var aksjonær i Melsom og Melsom, og skaffet meg inn der. Ja. Og siden da, så var det Fred Olsen. For jeg hadde bestemt meg for å gå den veien. Og efter en tid da, så kom jeg inn på Aker også, som maskinistaspirant. Ja vel. 25 øre timen. Ja. Men tidene ble så dårlige, så Aker Mek hadde ikke råd til å ha oss, for det var ikke noe å gjøre der. Men en kamerat av meg, han gikk hjemme et år, han var sønn av en los, og kom inn igjen og fikk verkstedet sin der. Men efter det, da begynte jeg i tømmerfaget. Ja vel, ja, da var du liksom kurert for den sak. Ja, for da var jeg blitt altså passert 21 år, og da synes jeg nok det at jeg måtte begynne med å tenke på noe annet. Ja, da slo du vel egentlig inn på det som ble ditt yrke. Ja. Nemlig trappesnekker. Ja, ja, nå ble jeg jo som tømrer først da. Jaha. Vi setter jo opp en god del hus her i bygda i sammen med far. Og det
At vi begynte på verkstedet her, det var nærmest når krigen kom, for at vi skulle da ha et sted å stå da, og ikke være avhengig av å være ute på noe. Ja. Og siden så var det jo å holde på med det. Vi gjorde både dører og vinduer og innredninger til å begynne, men siden gikk over til bare trapper. Ja, fordi at du ble på en måte en slags spesialist, for å si det slik. Ja. Det var et spesialarbeide. Ja da. Det er jo ikke hvem som helst som kan sette opp en trapp. Nei da, vanligvis så er det jo ikke det. Det er jo et spesialfag. Ja. Ja da. Og du, når dere laget sånne trapper, så laget de på stedet, eller laget de hjemme etter mål, eller? Det ble gjort etter mål. Ja. Og det var å reise på bygget og så ta mål på stedet. Ja. For det var litt vanskelig med serieproduksjon av trapper. Det var så forskjellige mål bortover. Det måtte jo være temmelig nøyaktig, dette her. Det måtte det være. Det... Hvis den for eksempel var litt slurvete med det, så ble det straff gærent. Ja, ja. Det ble vel både skjevt og skakk og knirka og greier. Ja, kunne det bli gjerne høyde da. Ja. Men vet du, kan vi si, hvis du tar en 2-3 millimeter da, på en 14-15 trinn, så så blir det straks forskjell. Ja, det er klart. Ja, ja da, nei, der måtte det være temmelig skikkelig, det måtte vel være ordentlig godt materiale også, både å arbeide med, og det måtte være tørt, og det måtte liksom være fasthet i dette her. Ja. Så det ikke vred seg og knirka og ja, jamret seg alt for mye. Det er klart. Jeg måtte jo se om det, og så helst splitte planken og snuen og limen. Og. Jeg vil. Nå vil jeg få sånn. Ja, men dere gjorde jo alltingen for hånd, dere. Ja, stort sett. Til å begynne med så var det jo ikke så mye. Ja, vi hadde avretter og tykkelse og sånne ting. Ja. Men det ble likevel mye håndarbeide. Ja, det. Ja. Det ble vel det, i alle fall i sammenlignet med hva det var der i dag. Ja da, det er klart. Ja. Men dere måtte vel ha en slags, ja, dere ble vel kjent for så vidt, men en kontakt med litt større entreprenører eller byggmestere, så de hadde liksom fast, jevnt arbeide. Ja, jo da, jeg ble jo kjent etter hvert, så det gikk bra det. Og så hadde vi gjerne våre faste byggmestere som vi leverte til da. Ja. Så vi hadde bestandig nok å stille med. Ja, du måtte liksom ikke hoppe over i noe annet, for å si det på den måten. Nei, det ble det ikke. Nei. Men da du begynte sånn for deg selv, så var vel det på, liksom på basis av, eller på grunnlag av bil, det transport, at dere kunne komme til og frem? Ja, vi kan jo si det på den måten også. Men var jo avhengig av at den fikk beringt dette på plass. Ja. Så det blir jo til det at den kjøpte seg varevogn, så han kunne greie seg selv. Ja. Og det kunne jo ikke bare være trapper her innenfor det lille Asker-området. Nei, vi levde jo på andre siden av byen, og på Lørnskog, forskjellige steder hente. Ja. Men så var det ganske mye bygging her i Asker en stund. Ja. Det var det. Jo da, hvis dere ikke var for mange på verkstedet og for mange til å arbeide, så gikk det vel. Hvis dere da hadde de fleste trappene. Ja, nå var det jo ikke bare vi, men det var jo ja, Larsen på Lierskogen, han drev jo med trapper. Ja. Men det så var det ikke så mange den gangen. Nei. Ikke rundt omkring her. Ja, du hadde jo Hegge der da. Ja. Ja, men nei. Så var det jo de forskjellige trevarefabrikker borte, og de hadde gjerne bare en trappesnekker. Ja. Og det var jo begrenset hva en mann kunne rekke. Ja.
Det er fordi at det er vel sånn, sett utenifra, så er det vel nok så mye spesialverktøy og spesialarbeide, spesialinsikt, alt dette her. Ikke sant? Ja, jo da. Det er bedre at de fleste av oss klarer å skjære av et bord og slå inn noen spiker, ja. Men å lage et rapp, vet du, som er noe sveis på det, så det... Nei, det er jo ikke alle som gjør, det er jo ikke alle... bygningssnekkere heller som kan det. Er jo ikke så mange av dem som kan det heller. Nei. Er det ikke det? Nei. Men jeg vet i Danmark, der hører det med til tømrernes fag. Opplæring? Ja. Ja. Ja, ja. Så de skal kunne da lave en trapp. Ja. Ja da. Nå ble det vel kanskje etter hvert, sånn skal vi si, mer standardmål på trappen også. Både når man tenker, jeg tenker på at det, man begynte å få husene assurert mot brann, og da forlangte vel disse assuranseselskapene at trappene skulle være til å komme opp og ned i. Jo, jo. Det var jo bygningsforskriftene, de forlangte jo visse mål. Ja. For eksempel på trapp til en tomannsbolig. Det måtte jo ha en annen bredde enn bare hvis du hadde soverom. Så det var jo påbytte mål. Men jeg mener, hvis inni en sånn privatbolig, så var det ikke, det var ikke spørsmål om, altså den tiden så kunne jo tenke på mange gamle, smale trapper som man har vært borte i, og bratte. Ja, ja, ja. Det var ikke noe lov for det da, vet du. Nei. Nei, da, trappa skulle jo ikke være brattere enn 45 grader. Nei. Det var ikke lovlig på en hovedtrapp i hvert fall. Neida, nei. Men inne i hus så var det nok en god del verre mange ganger. Åja, åja. Ja da. Det var et før, så jeg var før bygningsloven kom, så ble det gjort mye rart. Ja. Bortover. Ja. Det er klart. Ja da. Men jeg traff vel også mye og... kom i kontakt med mange slags mennesker. Ja da, hun kom jo i kontakt med mange forskjellige håndverkere borte oppe i bygget, det gjorde hun jo. Ja. Ja. Ja da, og andre folk også. Jeg mener at en trapp, den skulle vel ha et visst utseende, ikke sant? Det var vel sånn at folk gjerne... Ja da, det var jo mange som ville ha litt sånn ekstra, ja, på trappen da. Ja. Så, men det var jo blant de som hadde litt bedre råd, som hadde råd til å koste på litt ekstra. For eksempel å bruke kan vi si eik i trapp i stedet for furu. Det blir jo en god del mer kostbart. Ja. Men det forekom. Og så litt spesial utførelse da på gelender og forskjellig. Hvor kjøpte dere materiale fra? For det måtte vel få det materialet dere skulle bruke, måtte vel være tørt og kvistfritt og mer sånt? Vi kjøpte mye fra Trysil. Ja. Fra Trysil kommunale sag og høvleri. For da kjøpte vi gjerne et bilass da. Ja vel? Ja, og det lønte seg. Måtte reise opp for å ta ut materialet, eller? Nei. Nei. Nei da. De bare kjøpte det til standard. Kjøpte gjerne over telefon. Ja. Ja. Og nå kunne det være forskjell på sorteringer, fra første til femte sort og sånne ting. Ja. Det var jo. Og nå hadde det mye noe som heter snekkefuru, eller sløydfuru. Det var jo noe helt spesielt. Den var jo kvistregn, og ja. Men så var det jo tilsvarende dyr, da. Ja. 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 Men dere når dere leverte trappene sånn på den måten, så var det dere oljet ikke eller satte dem inn med noe eller sånt noe? Det var sjelden. Ja, det var sjelden. Tilfellet så ble det gjort på stedet, så dere drev ikke noe med det hjemme. Nei, gjorde ikke det. Nei. Det, jeg tror bare var, jeg kan huske ett tilfelle hvor trappa ble behandlet før vi satte opp, og det var en sånn spesiell trapp, det var i eik, og det var til en sånn representasjonsbolig for et forsikringsselskap. Det var en direktør som bygde det der, og der ble trinn og vange polert.
Før vi sette opp. Ja, vel. Ja, så da måtte han være forsiktig når han skulle banke de ihop. Ja, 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 ja. Jo da, men forsiktighet, det måtte vel være det her, for dette her trappesnekkeri, det jo akkurat hesse det. Jo da, han kunne jo ikke de slå melker og sånn, han måtte jo være litt forsiktig med det, men dette her var jo noe helt spesielt, for det var jo lakka og polert, så det var jo så blankt som glass. Men dere spikret vel ganske lite det var, men gikk vel mest på liming og sammenføyninger? Ja, nå var jo både trinn og vanger, det er jo limt, men for eksempel når man setter av trappa, da blir det ikke limt. Nei. Det kan bli limt litt i svinger og sånn, men det så blir det skrudd i sånn. Ja, men ikke noe større spiker? Nei, det kan være, bli å spikere i trinn, kan jo bli spikere inn i vangene med dykker. Ja. Men ellers så var det å skru de ihop da. Ja. Vel, du driver jo ikke bare, du har jo hatt et liv utenom akkurat det å arbeide også, som de aller fleste. Ja. Og du har vært geskjeftig i Holmen Idrettsforening. Ja da. Vi stelte jo litt med fotball da. Ishockey og litt skihopping hadde vi jo. Nå var vi jo så heldige at vi hadde en Harald Strøm. Han gamle landslagsspilleren fra Horten, Ørn i Horten. Ja. Og det var jo en kjernekar som lærte oss både folkeskikk og litt annet. Ja vel. Ja, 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 ja. Det var ikke så ganske uvesentlig det å lære folkeskikk på en idrettsbane. Nei, for han kunne ikke få dra folk som banna på en idrettsplass. Så hvis vi for eksempel skulle være litt uvørende med det, så bare så han på oss, og så smidte han foraktelig, og da slutta vi med det. Ja vel. Ja, var en fin kar. Ja. Ja. Når du drev sånn på fotballbanen, ja, du kunne vel drive med ishockey også her nede på Holmen kanskje, men dere hadde vel begynt vel liksom å trene da, det ble vel liksom litt alvor i dette, i denne gutteleken? Ja, det var jo ikke så veldig mye alvor i idretten den gangen. Men vi hadde jo våre faste treningsøkter og sånn, men det ble mer som leik og moro i grunn. Det er i hvert fall stor forskjell fra den gangen og det de driver med i dag. Og i dag er jo profesjonalismen som rår og herjer overalt. Ja. Men jeg mener, dere hadde vel noen nabooppgjør, det var vel flere foreninger i Askerbygda og Bærum med, er nesten sagt. Ja, da, som også blir naboer. Det var jo Asker, og så var det, hadde vi jo Volden da. Men det som var jo ikke så mange her i grunn. Så var jo vi konkurrert med de som spilte i samme divisjon som vi da, kan vi si. Da hadde vi jo Ullevål, blant annet. Og da spilte vi på de grusbanene her oppe på Ullevål. Ja. Så var det jo Asker og Volden og sånne steder vi var på. Du har husket vel et eller annet drabelig oppgjør med den en eller annen naboklubb? Ja, det måtte jo bli den gangen som vi slo Asker 10-0 da. Ja vel? Det husker vi jo alle. Og det hendte jo ikke hverken før eller siden det. Nei. Men gjennom denne idretten så fikk du jo også, jeg mener at dere var vel sammen, dere som var på fotballbanen, for å si det slik, og som ferdes der i nærheten, dere var vel sammen utenom det også? Ja da, det var vi jo. For det var jo bare vi rundt her, så vi vanket jo sammen ellers. Det gjorde vi jo. Jeg mener at det ble jo et kameratslig og utvidet miljø av dette her. Altså man var mer åpen og tillitsfull mot hverandre når man var på samme lag og liksom var i samme situasjon. Jo da, det vil jo si, det var et veldig godt samhold. Det var det.
Så var det det, i dag har jeg inntrykk av at det mer gjennomtrekk i klubbet, det skiftes mer spillere. Det var jo de samme gutta som gikk igjen her helt fra guttespillere og helt opp til i sluttet. Ja. Så det blir litt forskjell. Ja. Ja da, det var ikke så mange å velge mellom heller, vet du. Nei, det var ikke det. Vi hadde jo blant annet syv blant andresen på et lag. Ja vel. Ja. Og det var brødre og fettere. Ja. Ja. Men det var syv stykker som hette andresen. Ja, og det var kvart. Neida, men nå hadde jo dere bra skibakere borte også. Ja da, vi hadde jo det. Ja, de brukte jeg jo fremdeles i bruk. De er vel kanskje bygd ut og stelt mer. Den er jo bygd ut. De er bygd ut mye siden det. Ja. Ja. Men det ligger jo godt til de der bakkene der imot vær og vind. Ja. Det er lite sjelden at de er... Ja, det er eneste nordavind da, vet du. Den er lei der. Ja, ja. Det er så. Ja. Jeg husker spesielt et skirin der. Da var det, kom der om morgenen, så var det var bare holka. Og da blåste det nordavind. Og så det var nok, vindstyrken var nok for sterk. Det hadde ikke gått i dag, tror jeg. Og da kan jeg godt huske, vi sto oppe på toppen da. Og så det var tre stykker som gikk helt rundt og datt ned på ryggen. Just da. Og da var han ikke akkurat noe så særlig hjerte på å sette utenfor. Nei, du har drevet å hoppe litt år, skjønner jeg. Ja, jeg hoppet litt sånn i ungdommen. Ja, ja. Men det var artig det, jeg har drevet å hoppe litt selv, ja. Ja, det var det. Ja, det var artig det. Ja da. Men du vet, det var jo plunder med bindinger og sånne ting, og folk skyen sitt ordentlig fast og riktig tyngde og alt dette her. Ja, det var det, vet du. Ja. Men det var jo en stor fordel når vi fikk hvitfeltbindingen. Ja da. Det var jo svært til fremskritt, det. Ja da. Og før var det jo fleskereimer og ja. Spanserel og ja. Klemmer. Jo da, så man fikk ordentlig renner under skiene, så man ga syring. Ja. Det hjalp også ganske bra på. Mye, ja. Ja. Ja da. Du har jo møtt litt av hvert av skal vi si, folk og yrker og mennesker og vært borte litt av hvert på de forskjelligste steder og reist nok så mye, og det har jo vært en veldig, skal vi si, både politisk og teknisk sterk utvikling i din tid. Ja da, det er det jo. Hvorledes var det sånn i 30-årene, slutten av 20-årene og 30-årene å komme på en idretts, nei, komme på en arbeidsplass? Ja, det var jo nesten det første jeg ble spurt om det var organisert. For det var jo rift om vi jobbet, og da gikk det jo gjerne folk fra foreninger, forskjellige foreninger på arbeidsplasser, og undersøkte om folk sto i foreningen da. Og hvis du ikke gjorde det, da var det over og ut. Ja. Ja, da fikk du ikke være det. Ja, nei, da, du vet, i dag så er jo dette nesten utenkelig, men den gangen hvor man skulle beslutte seg på alle måter. Ja, det er klart. Man hadde jo ikke samfunnet i ryggen som man har i dag. Nei. Så de måtte ta og gjøre det selv. Så var nok nøye med det. Men det å ta politisk stilling, altså være aktivt med for å liksom å kjempe for å få et samfunn som var regulert på det viset der, det var ikke så veldig aktuelt her ute i Asker. Nei, i hvert fall ikke for meg, men det var vel de som gikk inn for saken den gangen, og det var jo det. Ja. Men, var det noen politiske foreninger, eller var det bare liksom når, men jeg tenker på det, når dere ungdom kom dere sammen gjennom politiske foreninger, eller idrettsforeninger, eller? Nei, det var jo hovedsakelig gjennom idrettsforeninger, det var det. Men vi hadde jo da borgerlig og AIF, og det kunne nok i idretten, ja, kunne det bli konflikter av det. For det var jo de som mente at du hører jo egentlig til på denne siden.
Ja, visst. Ikke sant? Jo. Ja, så du kunne få litt påtrykk sånn. Mm-hmm. Det hente. Ja. Men når dere, hadde dere noen sted å komme sammen på her, eller? Ja, vi hadde jo den gangen Velle. Der som det nå er, ja nå er det jo ikke det, men det var, ble jo møbelfabrikk der siden. Ja vel. Det var Holmen og Landøs Vel, det var jo et fint forsamlingslokale, så der, der var vi jo mye. Ja. Og idrettsforeningen hadde jo hver høst revyer. Ja. Og det er jo mange av de profesjonelle som startet som amatører i de revyene. Ja. Ja. Han, Arvid Nilsen blant annet, Jens Bok Jensen og flere. Ja. Startet der. Når de hadde sånne revyer, da fikk de vel liksom hele bygda da, altså den, ja, den del av bygda som sognet til dere. Ja, det er jo både, både fra bytida med fra Oslo og Sandvika, Bærum. Så det, det var ikke dumt. Nei, det var, det var en form for underholdning som, som var... ja. Folk satte pris på. Mange gode revyer. Ja. I grunn. Og så ble det jo penger i kassa til idrettsforeningen. Gikk det ut over noen? Hadde de noen sånne som de hadde skuddhold på, for å si det slik? Eller, eller var det mest alminnelig? Det var nok litt grann som ble tatt opp. Kunne være personer som fikk en liten... Hint, ja. Ja. Men jeg kan huske blant annet han gamle Jens Onstad, han var jo, ja, han var jo ivrig skribent. Ja vel. Ja, så han fikk jo litt i den da. Jaha. Ja. Ja da. Men det krever jo både aktører og musikere og aktivitet av mange slags, dette her. Ja, visst gjorde det. Ja. Så det var mye sånn... ja, lokale ja, folk som bodde her i distriktet som var med på mye av disse revyene, ja, flere som var ganske gode både til å synge og... Drev ikke du og spilte? Men ja, men ikke, ikke ikke sånn, det var nærmest vi kunne ha en privatfest eller litt sånn, det som vi kunne spille litt, dra litt på to dager, men ikke ellers, ikke ute sånn. Det ble det ikke noe. Du var kanskje aktivt med i revyen? Nei, det var aldri. Det var ikke det? Nei, ikke annet for å være med og rige til forskjellige ting, men jeg var aldri noe aktiv med. Men dermed så hadde jeg jo både fetter og kusiner som var med. Jaha. Så det, det gikk bra. Ja. Ja da. Nei, altså det man hadde laget selv, det var jo... ja, det er som regel litt bedre, for å si det på den måten. Ja. Hvis du tenker på den tiden du har levd, altså med alle disse forandringer og moro og saker og ting, og tenker på de tekniske siden av saken utifra ditt, utifra at du er en spesial håndverker. Ja. Hva, hva synes du liksom er, er det som har forandret mest? Ja... hvis du kan tenke på en sånn ting som verktøy, så er det jo blitt store forandringer, kan vi si, ifra den tiden han far begynte. Ja. Det er jo enormt store forskjell. Ja. For han, han kunne jo fortelle da at når han begynte i læra da i 1900, og så var han med en trappesnekker som skulle hjelpe han, og da hadde de en stillasje, hvor det sto en oppe, og så satt det en nede, og dro i grinsagen, og de skulle skjære buene på vanger og sånne forskjellige ting. Så det er jo stor forskjell i dag, hvor det blir kjørt på, gjennom en bondsag. Ja. Og han kunne fortelle den gangen, så sto, det var før, før de fikk en avretter, så sto de og når de skulle lime, så foga de med en langhøvel, en rubank de kalte det. Ja. Og det skulle øvelse til for å greie det riktig, altså. For det skulle jo være limtett når de limte det. Ja. Og da, det var ikke så greit. Nei, så det skulle trening til. Ja. Og han kunne fortelle om faren av de gamle svenna, da. De hadde en sånn en svært træl her på Langemann. Etter at de styrte...
styrte Langhøven. De førte den der med, og da fikk de en sånn svær tel her. Ja. Ja. Så det var den gangen. Men det kom jo avretter mens han var der. Ja. Det. Så det har jo vært en veldig utvikling den veien. Men resultatet, produktet, jeg mener trappa som sånn, det... Jeg tror det nok var like bra. Jeg tror nok det. Du tror at det nye er like bra? Ja, ja, det med, som er maskinert, mener du? Ja, ja. Ja, det tror jeg sikkert, for det blir jo nøyaktig. Hvis du er nøye med innstilling, så blir jo det helt nøyaktig, det. Ja. Hvordan var det med betalingsgrunnlaget for sånn på trapp? Altså, du skulle jo leve av det du gjorde. Ja, så skulle jeg prøve det. Ja. Det var altså for eksempel en trapp, så ble den regnet efter trinn. Det var altså satt en pris per trinn som det ble regnet utifra, og der kunne det variere. Trinnprisen kunne jo variere fra på bredder, forskjellige bredder. Og hvis det da var trapper utenom standard, så det måtte du da skjønnsberegne. Ja. Så. Men det var en noenlunde standardbetaling for dette her, slik ja. At man ikke satt med katta i sekken, for ja, å si det slik. Ja, det var det, vet du. Ja, klart. Ja. Og for det kunne jo være, her har du satt opp alle slags dimensjoner av trapper her, både små og store. Du har vært i småbygg og storbygg, for å si det slik. Jo.